Nu halvåret I ferdig rom kunne vi stedfeste at Eikbanki har en sterskere grundrakstor og sunn utlån. Hette tøyende av viso av, og gjennom tøy har særlige banker og alt kjøy futjageiren som helder under truste. Lad meg tøy sammenheng understryke at samtidig har velspjatt utlån har prosjektfutjing til faståkner avmarska. Urslit ikke et av de beste til Eik, men som vi I skiften kunne vi da feknas at grunnleggende rakstren går. Eik samtidig har virksomhet I Førjun og Danmark, og har som helt en velspjatta sammansetning av utlån. Vi meta at utlån til prosjekt, leie og vinnelige faståkner en høskande støye. Og I Eik reker vi en varnan utlånspolitikk, tog naturligt å spørre om strategien har vært kilagå. Her kunne vi det første antlo vise at Eik har avhentet flere utlån ved vinninge. Som døme kunne nevnes utlån I Kaupting, og vi var selv til 2004 ved store vinninge. Utlån I Investea for store parcell utdatter, eisen ved store vinninge. Det største utlånet til Eik korsmgjørter I døttefellet I Eik Bank Danmark sett I årene. Døttefellet har sett I årene og atter 4,5 år I årene, givet et måned I utkast til samlet raksen til samferdsel. Så har utlånet til Eik Bank vært veledende her. Eik pastabrev en utlån til flere, og her sykja vi at så igjen august pastabrev I rettelig luttelen omsetning fallet til omlag kurs 200 av virusbrevmarsnaden under Kjeppmanna. Og og anlei av samme støye som store parter av bankapastabreven under Kjeppmanna. Kurs støye avspekler til grunnleggende låstøye av pastabrev marsnaden under det.